Hei hei og velkommen til en ny video her på min kanal. I dag jeg sammen med Sofie. I dag tenkte vi ha litt med best friends tag. Husk å abonner på kanalen min og ja, kommenter og like. Og følg henne på Instagram. Ok, skal vi starte? Ja. Hæ? Du kan starte. Ok, første spørsmål er favorittmaten din. Taco? Ja. Ok. Når og hvor møttes vi for første gang? Oslo? Ja. Men dato? Dato, det, jeg tror det var sånn rundt 12. Ikke sånn. Ja, men jeg tror det. Sånn det, ish. Ja, det var i juli. Ja. Favorittfargen min. Svart. Lilla. Nei. Blå. Ja. Ja. Hva er favorittmaten din? Det sa du i går. Brokkoli? Ja. Super, ja. Ja. Bursdagen min. 20. desember 2003. Ah, men du sa det på vloggen din i går. Jeg husker det, fordi venninna mi var i bursdag 26. desember. Mm. Altså, ja, så. Har jeg, hva er kallenavnet mitt? Alex. Ja, riktig. Har jeg dyr? Nei. Har du? Ja. Hva da? Ikke. Jeg har hund hos pappa. Åja. Oh, ah, ja. Hva er favorittserien min? Det kan være den, og det kan være den. Ja, bare til å si begge. Better Little Lies? Ja. Er det en til? Nei, det var den. Oh, ja. Når ble jeg og en? Men tuller du? Pipe ut navnet. Ja, jeg sa pipe ut navnet. Fy fader. Vi sa det i går. Ja, jeg vet. 20. juli, 23. Er det nærmere eller? Det er under 15. Det er under 15. Det er mellom 1 og 15. Åja, 10. Fy faen, det er 14. 15. 13. Nei, nå har du nok svar. 9. juni. Åja, ja, ok. Hvor mange barn har jeg lyst på? 2. 1. Nei. Ingen. Nei! Er det ikke? Jeg vet ikke, jeg. Tre? Ok. Favorittsminken min, og så har jeg alternativ. Alternativ. A. Mascara. B. Øyenskygge. C. Concealer. Mascara? Øyenskygge? Ja, ok. Hva var ditt første inntrykk av meg? Mitt første inntrykk. Av deg? Ja. Eller ditt første inntrykk av meg? Av deg, av hva? Første inntrykk av meg. Når vi møttes, eller på liksom, når jeg møtte deg på Instagram. Insta. Du virket snill. Ja. Omtenksom. Ja. Og pent. Ja, ja. Det er gode ting. Lengste forholdet mitt. A. 6 måneder. B. 1,5 år. Nei, mener. A. 6 måneder. B. 1,5 måned. 1,5 år, mener jeg. Herregud, nå sier jeg. C. 4 til 5 år. Det siste. Det siste? Ja. C. Ja. 4 til 5 år. Ja. Riktig. Ikke sant. Hva er min favorittfilm? Friends. Nei, er det ikke en film der serie? Åja. jeg vet ikke. Mamma Mia 2. Værste jeg vet om, altså hvilket værste ting jeg vet om. Utroskap. Det er faktisk det jeg tenker på, men det verste, ja, verste noen ganger jeg kan ha levd, på en måte. Ok, han hadde en ny peil. Verste dyre da, på en måte. Dyre? Som noen, ja. Slange? Edderkopp? Aha. Ok. Hoffelig sånn. Beskriv vårt beste minne sammen. Vi har jo ikke hatt så mye minne. Nei, jeg vet det. Jeg vet ikke. At vi møttes for å få første gang i Oslo. Ja. Ja. Ja, nå har ikke jeg flere spørsmål. Og ikke heller. Ja. Så jeg håper du likte videoen. Håper at du kunne bli kjent bedre med oss. Vi har bare kjent siden, nå har vi kjent siden korona begynte. Ja. Ja. I mars. Så, følg denne på Insta og TikTok. Og så, ja, altså kanskje det blir flere videoer med henne snart. Så ja, da snakkes vi i neste video. Husk å abonner! Ja. Ha det! Ha det!